krangler og tåser. Stian Fossum, nå drar det ihop seg. Ja, nå er det tida og veien. Nå kommer Lyd og Lys-serie, og mesteparten kommer på plass i dag. Planen er at vi skal ha det meste av infrastruktur med gjerder, scener, lyd og lys og sånt på plass i dag, sånn at vi starter i morgen tidlig med lydsjekker og sånn, sånn at vi har hele dagen i morgen uten å måtte bygge noe. Så det er godt å ha en egen dag bare til rigging. Ja. Men det hele festivalen starter jo egentlig i kveld, da? Vi starter i kveld på Telegrafen og Bastine. Bastine blir livemusikk med Vilde Andreassen og Mats Vava. På Telegrafen så blir det musikkpub med en håndfull DJ-er, eller lokale musikkelskere da, som har fått lov å plukke sin favorittmusikk. Martin Høgberg, Trond Furberg, Dennis Kampau, jeg og kanskje flere som dropper innom. Ja. Så det begynner allerede i kveld, og jeg hører fra utestedene at det er reservert alt som er av bord og sånn, så jeg tror folk er veldig, veldig positive. Veldig klare. Folk er klare for festivalen. Folk er veldig klare. Det begynner å bli sånn festivalfeber i byen, merker jeg, Stian. Det gjør det. Neste år så skal vi ha noen bannere som henger i gata og sånn, sånn at det syns litt, men bortsett fra det så føler jeg at hele byen er i veldig humør til festivalen nå. Og alle vet jo, kjenner vel programmet, men du kan jo dra veldig kjapt fredagen og lørdagen også. Ja, fredag åpner vi med Kenneth Norum, Norges neste store låtskriver, garantert. Så er det Matilda, som vi alle kjenner. Så er det Levi, som vi også kjenner. Åge Aleksandersen, som alle kjenner. Og vi avslutter med Roger Greisberg. På lørdag så er det så mye band at jeg orker ikke å ramse opp. Nei, men hele dagen? Det går hele dagen. Fra klokka ett starter vi med gratis konsert for unger på biblioteket. Ja, du drar med unga på festivalen? Unga må være med nå. Nå er det på tide at de får litt kultur og på musikkfronten. Da. Ja. Det er mye bra kultur som skjer for unger, men det er kanskje ikke så mange som har tenkt på de små når det gjelder musikk. Men det synes jeg vi bør begynne å gjøre. Ja. Så blir det program hele dagen og avslutter med Oslo S Dogs og Raga Rockers. Ja. Blir det skikkelig herlig rockekveld på lørdag? Det gjør det, og været... Været må vi prate om. Værmeldingen, ja, folk er så nysgjerrige på været. Ja. Værmeldingen hopper jo litt av og frem, men det har vært nå spått varmt og sol under Åge i hele uka, så det får vi stole på. Det blir det. Så har det vært litt til og fra på lørdag, men sånn det ser ut nå, så ser det også ganske bra ut. Det ser ut som det blir oppholdsvær i hvert fall. Jeg tror ikke folk trenger å ta med seg regnponsjon, men at det blir 30 grader kan jeg ikke love, men alt over 10 er jo greit. Du... Festivalcampen, begynner den å gå seg til, eller? Den begynner å gå seg til, den er klar, den for så vidt. Det kommer en håndfull campere fra Solør og fra Elverum, og så skal vi jo ha en del frivillige som bor der. Vi har frivillige fra Brumunddal, blant annet. En haug med russ som kommer til å campe der og jobbe hele helgen. Vi gleder oss masse. Lykke til med forberedelsene, Stian, og ikke minst gjennomføringen. Tusen takk, og velkommen skal de være alle ihop.